desidert verst med skriftlig eksamen er det at du vet ikke på forhånd hva slags tema du kan få, og du kan få temaer fra hele pensumet. Så det er litt mer vanskelig å forberede seg. Og så er det også litt skummelt det at det er noen andre som retter teksten, og at du ikke får tilbakemelding på hva du ikke gjorde bra nok, eller hvorfor du fikk den og den karakteren, synes i hvert fall jeg. Det er jo, og så er det på en måte såpass lang prøve da, at man kan jo føle seg bli ganske sliten etter hvert, eller ja, føler man ikke får sagt det man ville si eller sånn da. Eller man får kjempedårlig tid og føler at man ikke rekker å skrive ferdig, og så rekker man ikke å se over og sånne ting. Så det kan bli litt stressende mot slutten i hvert fall da, på eksamen. Den aller siste tiden før eksamen så tenker jeg at det er viktig å strukturere stoffet. Det er ikke så veldig mye nytt man kan lære helt på slutten, men strukturere alt det man faktisk kan fra før. Da er det lurt å bruke læreplanen, kanskje, i hvert fall i mange fag. Så se på de ulike emnene og temaene som man har jobbet med, sånn at jeg er helt klar over hva som hører til hva. For mange så tror jeg det er lurt å skrive ned masse stikkord, alt det man kommer på som man kan om det emnet man skal skrive om. Og så tror jeg det er lurt å lage en, altså hvis det er en tekstoppgave, man skal skrive en sammenhengende tekst, så er det lurt å lage en god disposisjon, sånn at det blir struktur i oppgaven. Kan være lurt å se gjennom hele eksamensoppgaven, sånn at man vet alt som kommer, og at ikke det siste spørsmålet kommer som en overraskelse når det er 5 minutter igjen. Pass på å få nok søvn, forbered seg, ha med god matpakke, være opplagt på eksamensdagen. Og så er det viktig å beholde roen og lese gjennom oppgaven veldig, veldig godt, sånn at man er helt sikker på at man svarer på det som det spørres etter. Elevene som har gått så lenge på skole at de har kommet helt til siste eksamensperiode, de har fått veldig mye tips fra lærerne sine, og de har mye godt fagstoff, sånn at det viktigste jobben er det de har gjort før eksamensperioden.